har på en måte en fjerde type binding, som kalles for polar kovalent binding. Og polar her betyr at den ene delen av molekylet trekker mer på elektronene enn den andre gjør. Og kovalent, det betyr jo elektronpar. Så man kan si at det ene atomet i molekylet trekker mer på elektronparet enn det andre atomet gjør. Ja, vi ser et eksempel her med vann. De hvite kulene markerer hydrogendelen. Det to hydrogenatomer her, og et oksygenatom, det røde. Hvis vi ser da på et av hydrogenatomene som inngår i binding her, så har jo hydrogenatom nummer 1, derfor har det et proton og et elektron, og hvis det skal få fylt opp ytterskallet sitt, så må det ha to elektroner. Det kan det få ved å dele elektroner med oksygen. Og da har hydrogen fått oppfylt toerregelen sin. Og det samme skjer her oppe med det andre hydrogenatomet, dele elektronpar med oksygen. Oksygen da, atom nummer 8, har to elektroner i det innerste skallet, og 6 i skall nummer 2. Hvis det deler elektroner med to hydrogenatomer, så kan det få oppfylt 8-regelen sin. Og det det som har skjedd her. Hvis du ser på det ytterste skallet til oksygen her, så vil du finne 8 elektroner. To par som ikke er delt, og to par som er delt. Og da har oksygenatomet til sammen 8 elektroner rundt seg og oppfylt 8-regelen. Men siden oksygen her trekker mer på elektroner enn hydrogen gjør, så vil oksygendelen av hele molekylet blir negativt, fordi de elektronparene er nærmere oksygen enn de er hydrogen. Og dermed så blir molekylet polart. Det blir minus på oksygensiden, og det blir pluss på hydrogensiden. Så det vi har fått da, det er polar kovalent binding, elektronparbinding, som er polar fordi det ene atomet trekker mer på elektronparene enn det andre atomet gjør. Ja, her ser vi det kan føre til. I vann så har man bindinger mellom molekylene som kalles for hydrogenbinding. Hydrogen kobler seg da sammen med den negative siden på de andre molekylene og lager en svak binding. Den bindingen er ikke en kjemisk binding, den er en fysisk binding. Den gjør at vannmolekylene holdes fastere sammen enn molekyler i andre stoffer. Blant annet så gjør det her at man må bruke veldig mye varme, få opp høy temperatur for å få vann til å koke og fordampe i forhold til stoffene man kan sammenligne vann med. En annen egenskap er at vann har en overflatehinne, så hvis du legger noe som er lett og tynt opp på vann, så vil det flyte, eller se ut til å flyte opp på vannet, og det kommer også av de her hydrogenbindingene i vannet. Hydrogenbindinger finnes i vann, men det finnes også i en del andre stoff, som består av veldig negative stoffer, elektronegative stoffer, stoffer som trekker mye på elektroner og hydrogen. Denne bindingen kalles for polar kovalent, fordi det er elektronpar som er med i bindingen, altså kovalent, og fordi det ene atomet trekker mer på elektronparene enn det andre atomet gjør. Så da får vi noe som er polart.